hva slags tid? Jeg trodde det var en hjulsykkel du hadde. Det går nå så helvete sent! Velkommen til Arsten. Hvor er formen? Skal vi se. Formen, den er overraskende bra. Ja, bra. Det ser ikke sånn ut på GPS-et. Det går for sent. Hadde du jobbet i fjor en, så jeg hever de på sjø. Skal du være med til sentrum? Hæ? Dette er Hovdebygda, heimplassen til Ivar Aasen, Anders Hovden, og vi kan nevne i fleng. Jeg er herfra meget alle oppegående folk er herfra. Indre filéen i selve Ørsten kommune. Nå skal du til sentrum og se rådhuset etter drittet. Kom an! Mitt. Nå vet jeg ikke helt hva som... Det går så steike sent! Ja, nå vet jeg ikke helt hva som skjedde. Jeg skulle bare ta pause, så kom det. Kom det. Ja, ikke sant? Nå var det mye å ta tak i her. Men jeg tror jeg skal følge etter... Jeg tror jeg skal følge etter og se hva som skjer. Nei! Trenger du hjelp, eller? Hva? Nei, hjelp! Nei, men jeg klarer ikke å holde balanse i 3 timer! Du får komme! Kom, ja! Helvete! Jeg skal bare feste den på styret her, skal vi se, sånn. Og da... Østlending, altså. Jeg blir så forbannet. Halvor. Oi, du holdt deg på krasje i deg. Ja, men nå har jeg vært her i hele dag, jeg. Du ventet på meg? Ja, og så den GPS-en du sender ut. Den tar bare å... Ja, han er ikke til å stole på. Hyggelig for en selskap. Du far feil vei. Ja, der tog... Men han er veldig aggressiv når jeg gjør ikke ting han ikke mener er riktig. Men det er jo... Sånn er det av og til. Ja. Ja. Er du ferdig sånn og svimer hele veien, så er du brukt 14 dager da ifra Oslo. Nei, jeg har brukt 20 timer. 20 timer? Ja. Faen, det er noe litt sprekt, det. Skal innrømme det. Jeg har sikkert gjort det på 10-12. Ja. I mine velmannsdager da. Hva er hemmeligheten for å bli sprek? Nei, det er å ete svele. Ete svele, svarte kaffe. Og så ha jævla mye kvinnfolk. Da blir du jævla spreke. Da går det ta seg selv. Skjønner du? Og så tar du av og til noe rykk. Der. Og så slakker han på. Det er bare for å få blodomløp i gang, da. Tidens fyr. Var glad jeg møtte han. Han gir meg motivasjon til å fortsette. Nå faen vi gjør noe Hovdebatje. Nå ditt er Hovdebatje. Og du tar Hovdebatje for å komme til oss, da. Hovdebatje? Hovdebatje. Vet dere, har ikke visst hva Volda var eller noe, var ikke det for Hovdebygda og Ørsta. Sånn er det bare. Det var vi som bygde landet. Du. Altså, Oslo og der? Ja, Oslo er ikke noe med dette her, og ja, dette er Sunnmøre, det. Du sa bygde landet, Oslo er en del av landet, da. Ja, men vi bygde landet, Oslo har faen ikke gjort en skit, deg. Han er noe syte og klage når det kjører med 2 millimeter snøv. Her bruker jeg alltid å ta det inn her. Nå ser jeg at det er slike flotte fjell og daler. Så rundballa og faenskap. Ja, de liker du ikke. Lukta. Transekskjæring, ja. Kjenner det osa. Ja, hva skal du helt i Ålesund? Helt i fjellstua. Ja, men nå er det et par timer sightseeing først. Ja. Jeg har ikke tid til et par timer, men... Ja, du har tid til det, sier jeg! Ok, da har jeg det! Jeg har avtalt med ferie, ja. Jeg tør ikke å si nei, merke. Begynner å grue meg til å sykle ut igjen. Jeg har ikke mer 8 gir, jeg selger 2. Her er ikke... Hva har skjedd med hjelmen din? Nei, faen, ekskjæren, jeg vet du, hun har begynt å ale opp sånn lama. Og de etter alt faen, og da la jeg fra meg denne hjelmen. Kjømmer da faen meg 2 lama og eter rent, åt opp drikkeflaska mi, sportsklokka og halve hjelmet. Her er litt humpet det her. Det fylker svei, vet du, så det gir faen. Ser du hos det sånn, da får du lufta taska og hele drittet. Her borte lager de Nord-Europas beste hamburger, det tør jeg å påstå, men du må ha på 1 liter dressing, slik at den glider jævla fint på plass. Skjønner du det? Og da... Hallo, ja? Hei, nå fikk jeg enda mer på besøk her.
Først var det en mann med fjor en drakt. Mann? Nei, det er ikke lov å si det. Hei, hei. Er det gravferdsbyrå hvis det skulle trenges? Ja, men jeg bare opplyser om hva vi har her. Ja. Ja. Jeg har det heit, det kommer hele Tour de France. Tempo! Det kommer en sykkelist her. Det er jo hele Tour de France her nå. Det gikk jævla sent. Det er ikke noe Tour de France. Du kan ikke ligge og loppe i 2 kilometer i time. Det morkner noe dekker før du kommer i mål. Det er en slags parkering dette styret her. Er dere ikke edre? Å, nuts. Kommunen driver med et prosjekt her. Gikk vi tett til kloakker. Han bruker jævlig med dopapir i Ørstad, så det gikk tett hele dritt igjen. Her er noen hekk, men det har du kanskje sett. Rema 1000 har vi. Men her, går det, her er det laksefiske, du. Her kan du fiske laks. Jeg har ikke fått en jævla en i hele mitt liv, men her er visst laks. Så her kommer det tyskere og andre rusk hele sommer, andre fisker. Her er alle rånerne samlet hver lørdag under taket her, og la deg få lov til det! Ja. Jeg skal hygge meg videre til å hytte meg tur til Ålesund. I din vei? Ja. Din er der. Hyggelig da, velkomstkomitee. Ja! Herregud. Er du sliten? Nei. Nei. Sliten, hva er det? Ser sånn ut. Hadde dere to også hatt sykkel, så kunne de blitt med meg på toppen. Nei, det hadde vi ikke gjort da. Toppen, hvor da? Fjellstua. Ja, fjellstua da. Nei, det hadde dere ikke gitt i. Nei. Nei, det er for langt, det skjønner jeg. Ja, jeg har syklet langt hit, allerede. Hvor langt da? Fra Gåsheide. Det er typisk at den bratteste stigningen på hele turen er den siste kilometeren. Ja, men da, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, så jeg bare, nå er jeg her, spurte av bakken, da jeg kom ut av bilen så sa dere bare, hæ, er du ikke anpusten noen gang? Hæ, hva er det? Jeg følte liksom skulle vært noe,
Nå bare, ja. What's next? Neida, men kroppen fungerte overraskende bra. Helt til Otta. Da ble det kaldt. Og så, da det ble varmt igjen, så var det også kaldt, for det ble egentlig aldri varmt. Og så etter Ørsta, så var det var en seig knekk, altså fra Ørsta til Ferga. Det var lang. Og så var det bare svømmeretappen fra Ferga og hit, og det gikk jo sånn et blonk. Nå har jeg fått lovet verdens største softis. Så kan du prøve å se om vi kan...